Jeg heter Eline, og jeg er TAF tømrerlærling i Veidekke. TAF, det er at man både går på skole og er ute og jobber i arbeidslivet. En typisk uke for meg er at jeg er 3 dager på skolen, og jeg avslutter uken med 2 dager ute i praksis, der jeg er ute på byggeplassen. Det gøyeste er å sette opp vegger, og jeg får gjøre ting alene, og være selvstendig, og jeg får mestringsfølelsen. Og når jeg føler at jeg mestrer noe, så har jeg lyst til å fortsette å gjøre det, for at det føles såpass bra. Altså, dette faget passer veldig godt for jenter, og de aller, aller fleste jeg snakker med, de stortrives. Jeg tror fremtiden i bygg og anlegg består mye mer av kvinner enn det du gjør nå. Jeg synes at flere jenter skal søke bygg og anlegg, fordi at selv om det virker veldig skummelt, så er det veldig gøy. Og så tror jeg det blir enda gøyere når det blir enda flere jenter her.